Musikkforum. Musikkforum er et samarbeid mellom Norsk Komponistforening og NOPA. Og det skal være en arena for faglig utvikling og for å skape større oppmerksomhet omkring komposisjon, tekst og tilliggende temaer. Det arrangeres cirka en gang i måneden og er åpent for alle og gratis. I dag så er overskriften musikalsk samfunnsdebatt. Bør musikk ha noe å si om samfunnet, eller kan musikk bare være musikk? Vi har med oss et panel av komponister som er klar både i musikken og i tanken og i talen. Henrik Helstenius, professor ved Norges Musikkhøgskole i komposisjon, har i mange år vært en av de mest profilerte komponistene i Norge, ikke minst gjennom sitt arbeid med musikkdramatikk og musikkteater. Han har også vært primus motor for komponistforeningen sitt fagseminar i mange år, og vært opptatt av å få i stand nettopp samtaler som det her i offentlighet og i fagmiljøet. Alan Pritchard, multikunstner, utøver, komponist, har jo utrolig vidt virke, hun også, som Henrik også. Har jobbet med all mulig slags musikk, vært radiovert i BBC, vært kunstnerisk leder i Borealis-festivalen her i Bergen, og nå er kunstnerisk leder i BIT 20. Martin Ranebøk, komponist, skrevet mye forskjellig type musikk, kammermusikk og orkesterverk, også jobbet med musikk til dans og teater, vært involvert i Norsk Komponistforening i styret, styr i ny musikkomponistgruppe, ja, en lang rekke verv. Har også startet ensemble Axiom, og senest nå konseptserien Periferien, som på sentralen i Oslo. Cecilie Ore, også komponist, har jo i årtier vært en av de mest profilerte, tydelige komponistene i Norge. Utskrevet innenfor en lang rekke formater og typer av musikk, men de siste 10-15 årene så kanskje drev litt mer mot politiske prosjekter. Blant annet sett i operaen Deadbeat Escapement, som handler om dødsstraff, og i operaen Adam og Eva, Adam and Eve, A Divine Comedy, som ble utfremført her på festspillene i fjor. Til å lede den samtalen her har vi med Alf van der Hagen, redaktør og forfatter. Redaktør blant annet i Morgenbladet fra 2003 til 2012. Morgenbladet gjennomgikk en helt imponerende utvikling. Men også en prisbelønt forfatter, blant annet for boka Dag Solstad, utskrevne memoarer, som han fikk kritikerprisen for i 2014, var det vel? Nei, ja, sier det riktig. Ja, noe sånt. Lenge siden, ja. Senest nå nominert til Brageprisen for boka Kjell Askelsen, Et liv. Så da gir jeg ordet til deg, Alf. Ja, tusen takk. Jeg er jo da livhaber og lekmann i dette, og vi er enige med at panelet skal snakke sånn at jeg forstår det da. Vi gjør det på norsk, mens Alvin, she will speak in English, but answer from Norwegian, as good as we can manage this. Så jeg har bedt panelet om å komme med noen helt korte betraktninger innledningsvis rundt da dette store, altomfattende nesten tema som arrangørene har gitt oss da. Hvordan kan dere som komponister ta samfunnsansvar? Hvordan kan dere være samfunnskritiske? Skal dere være samfunnskritiske? Er dere nødt til å trekke inn andre kunstformer, tekst, bilder og så videre, for å kunne si noe om samfunnet? Eller kan musikken si noe om samfunnet? Eller trenger man ikke å forholde seg til dette strengt tatt? Er det tilstrekkelig at musikk bare er musikk? Så dette er da det vi skal prøve å snakke i store, liksom store bokstaver om i dag, og vi tar da en kort runde. Dere har fått disse problemstillingene på forhånd og kan velge 2-3 av dem hvis dere vil. Henrik Helstenius først, vær så god. Takk for det. Det er naturligvis vanskelig å si noe veldig kort om så store spørsmål, men jeg har prøvd å liksom bare skrible ned en sånn, noen punkter. Og hvis jeg bare kan begynne litt utenfor, så vil jeg si at kunstmusikken
har på en måte hatt en litt sånn spesiell spesiell posisjon blant kunstarten, at det har vært veldig materialfokusert. Det har vært veldig opptatt av den rene, altså det klanglige materialet. Mye lengre enn de andre kunstartene, og som på en måte har resultert i de siste, kan man si, 20-25 årene, i en slags som for tretthet i det der å utvikle det som man på tysk sier ni er hørt til klenge, det der å liksom å prøve å finne en ny klang, en ny form, altså nye måter å spille instrumenter på, og at det finnes en veldig sterk bevegelse blant komponister og musikere mot å arbeide og komme seg ut av denne på en måte materialfokuserte tradisjonen som kunstmusikken har vært i. Og danne nye allianser med andre på en måte fenomener utenfor musikken og skape en form for relasjon mellom musikk og, kan man si, virkeligheten der ute. Og i dette så mener jeg at her ligger det et potensiale for et samfunnsengasjement. Det ikke nødt, men det finnes som et potensiale. Og dette det veldig mange komponister. Så det politiske ytringer i musikk kan man si veldig mye om, og det skal vi nok sikkert diskutere en del om. Men det et av de problemstillingene som jeg ser, og jeg baserer det i forhold til et verk som jeg skrev, et av de første verkene som jeg laget, som ble spilt på en Jonstad-senter for 150 år siden, det het Bennett Talks, og det dreide seg på en måte om forurensning. Det var et veldig engasjert stykke med masse elektroniske klanger og en fyr som snakket. Så tenkte jeg, etter det så tenkte jeg, det jo ikke noen i denne salen her som ikke enig i den politiske ytringen jeg kom med her. Og det en av de problemstillingene vi har. Vi en kunstart hvor publikummet vårt stort sett altså, den liberale middelklasse, for å si det sånn. Og det veldig få av disse politiske tingene som man kommer med, åpenbare politiske statementen som man ikke da får, altså hvor alle helt enige, altså man slår opp de åpne dørene. Det noen komponister som har klart å komme utenom dette, og en av de som jeg også tror vi skal snakke litt om senere en som heter Johannes Kreidler, en tysk komponist som har gjort en del verk som faktisk da institusjonskritiske også, og de institusjonskritiske mot komponist, altså mot dette fenomenet kunstmusikk, og som også da går ut over dette, tenkte jeg skal si noe mer om senere i diskusjonen. Og for meg så det et spørsmål, hva egentlig samfunnsengasjement? Jeg har laget et stykke som heter Heritage, jeg har jobbet en del de siste årene med å lage personlige portretter av musikere, hvor jeg har portrettert en musiker med tekst, altså hvor de har sin egen tekst, og de har bilder fra sitt eget liv og sånn, og spiller, og den ene var en harpist, og et av hennes anliggende var nettopp å kritisere kvinnesynet i den klassiske musikkverden til harpister. Altså de blir bedt om å komme i sånne hvite, lange kjoler og se ut som engler. Og spørsmålet og dette klart, dette en slags form for institusjonskritikk, men det et samfunnsengasjement, eller det for liksom smalt slags spørsmål da, som vi kan diskutere? Mm. Godt. Da gir vi ordet videre til Audun. Vær så god. Yes, I think for for me, I would say everything that we do is political. Particularly if you live in a city, any kind of, you know, as human beings, all the interactions that we have are politically loaded. I think that for artists, and the choice to make an artist, to be an artist, is in itself a kind of politically loaded thing. We can acknowledge that to whatever degree we choose as artists, but I still think it is. And I think art can make us aware of how we interact with one another, how we, the kind of institutions that we create around what we do, the things that we take for granted, the things that it can reveal to us, the kind of structures we inhabit that we maybe don't see. I think that's a very powerful thing that art can do. It doesn't have to be kind of overtly political in order to do that, but it can have a kind of political, if you like, impact in that it can affect how we interact with one another, how we engage with one another. I mean, I think, you know, an example, of course, is a concert hall is a very political statement. It, you know, you choose to remove music from the from other issues by creating a specialized environment for it. That's an old discussion. I think that, however, the kind of maybe the idea now, this kind of late capitalist neoliberal idea that we are free, we love this story, we're obsessed with this story, and we want to bring art everywhere to all people in all, and I think. For me, that's a shame because we don't. It doesn't address. It doesn't kind of shine a light on categories in a way that is critical.
I think that this Slavoj Žižek, and I'm sure many other people before him and currently, he said a wonderful thing when he said happiness is an overrated category, and I would be very inclined to agree with him. And I think this kind of obsession that we have with the idea of ourselves as free and liberated, and that happiness is the goal that we're all seeking to achieve, means that we kind of don't consider questions around our own restrictions and our restraints. And actually, for me, I think the juice of life comes from the constraints that we have. And when we see what those are, that's where the kind of real creative juice for all of us as human beings comes, because we are certainly not free from the moment we are born, you know. And I would say that we are also, our whole lives are dictated by politics from the moment we're born, and music is included in that. Thank you. Loads of other things to say, but I'll say it later. Yeah, thank you. Martin? Ja, jeg vil bare peke på noen sånne noen av ideene som ligger til grunn for den debatten her, som helt enkelt kommer opp, som tar utgangspunkt I at det et eller annet altså musikken har et eller annet problem da. Og det jeg har vært interessert meg for mye de siste årene at jeg mener at egentlig har ikke liksom, musikken I seg selv har ikke et problem, men det det institusjonene som har og forstått kunstnere som levende mennesker altså vi må ha penger for det vi driver med og vi lurer også på hvorfor det ingen som egentlig så veldig interessert I hva vi holder på med vi ikke relevante og alt det der så det et sånt strukturelt problem som I ganske stor grad de siste 50 årene har på en måte blitt internalisert da, i musikken og gjort et kunstnerisk problem som litt sånn I psykologien vil dette være en sånn fallitterklæring, altså ingen liker meg, ergo jeg må forandre meg, altså jeg kan ikke, jeg har ikke noe tro på meg selv. Når jeg har sagt, så personlig så jeg ikke så opptatt av å skrive så eksplisitt samfunnsengasjert musikk, men jeg støtter det gjerne, jeg ikke noe... totalitær på den måten, men det jeg på en måte uenig den der uttalte anklagen om at det man enkelt kaller absolutt musikk ikke angår på en måte, virkeligheten eller samfunnet rundt at det på en måte et kunstig skille da. Og jeg tror at at den såkalt absolutt musikken altså den som ikke handler eksplisitt om samfunnet rundt politisk eller aktuelle problemstillinger den påvirker oss som mennesker og former oss, og den, men det på en måte helt umulig å måle effekten av og vanskelig å få øye på men derfor det noe som vanskelig å avgrense så jeg tenker at kunstmusikken gjør en viktig jobb, det bare litt sånn vanskelig å overbevise verden rundt om det Bra, ja. Da har vi etablert den posisjonen. Da har vi kanskje flere posisjoner her I debatten. Cecilie Oria, vær så god. Ja, det et spørsmål som jeg har stilt meg selv de siste 15 årene I forhold til prosjektene jeg har gjort, og det rett og slett, hva vil det si å være sivilisert? Og utifra det ene spørsmålet, så har alle de verkene jeg har skrevet av ikke politisk, men samfunnskritisk karakter, har på en måte hatt det som grunnleggende utgangspunkt. Da. Og, så for meg, jeg tror det viktig å skille mellom det som politisk og det som samfunnskritisk. For det rent politiske og partipolitiske, det blir jo veldig lett endimensjonalt. Men om man klarer å sette det inn I en annen og større ramme så behøver det ikke nødvendigvis å bli det og jeg tenker at ja, takk begge deler på veldig mange av disse spørsmålene her altså man behøver ikke å ekskludere den rene musikken nå bare fordi at verden kaotisk og det nødvendig å forholde seg til ord og andre medier for å uttrykke en del av de retningene man ser politisk og ellers samfunnsmessig i verden da. Så jeg tenker det at
Men jeg tenker at det som har vært en utvikling de senere årene, det at nå det lov å være samfunnskritisk igjen. Det har, altså, den rene musikken har dominert såpass mye i veldig mange år, at den har, det har vært tabu å arbeide med politisk, eller som jeg liker å kalle det da, samfunnskritisk musikk. Og jeg tenker at det viktig at vi nå sier ja takk begge deler. For det har faktisk ikke vært sånn. Det har vært, man har ikke skulle bli skitten på fingrene. Og estetikken har vært viktigere enn etiske problemstillinger og semantiske. Altså det å ta en tekst på alvor, ikke bare ved å tre en musikk nedover teksten, men faktisk det å ta utgangspunkt i teksten semantisk og psykologisk, og at musikken springer ut av det da. Ja. Men la meg da spørre, for det er jo åpenbart, og jeg har også stilt dere spørsmålet, om dere tenker dere annerledes rundt disse spørsmålene i dag enn dere gjorde for eksempel for 15 år siden da. Du har jo da i mange sammenhenger sagt at ja, det går et skille, at du bestemte deg nærmest da, virker det som, for å bruke din skaperkraft da, til å si noe om ting som opprører deg ved det samfunnet vi lever i. Og jeg tror også du har sagt, og det synes jeg spennende, at du da har valgt å være, stemmer dette, altså noe mindre hardtslående kompleks i musikken, og desto tydeligere i tekstene. Altså er det slik at det en slags nullsum, altså at man kan ikke både ha en kompleks musikk og en kompleks tekst dersom man ønsker å si noe politisk. Er dette en problemstilling du har forholdt deg til? Eller dere har forholdt deg til? Absolutt, altså. Du setter egentlig fingeren på noe veldig viktig her, fordi hvis man har en problemstilling som voldsom, så i hvert fall min erfaring det å arbeide da med en harmonikk og en tonalitet som veldig dissonerende, det gjør at man faktisk ikke hører teksten. Man altså estetiserer vekk teksten. Og så jeg har gjort, og dette jo en erfaring som har kommet gjennom mange år, altså man utforsker materialet, og man prøver også å finne ut av, altså jeg skrev for The BBC Singers, et bestillingsverk for BBC Radio 3, som var tilegnet Pussy Riot, Come to the Edge, og det var et korverk som på en måte tok opp hele ytringsfrihetstradisjonen, og satte disse jentene inn i den tradisjonen. Og da om jeg skulle ha lavet det som et ekstremt dissonerende verk, så hadde man ikke hørt den teksten, fordi det var for meg å prøve å fornye protesttradisjonen, og hvis man da skulle kunne høre hva de sang, så måtte jeg dempe det musikalske dissonansen, slik at også teksten fikk plass da. Så sånn sett så går du litt tilbake til en sånn 60-talls litt mer entydighet, da. Går det an å si det? Nei, det går ikke an å si. Fordi, jeg prøvde bare å være... Det er egentlig stikk motsatt. Det jeg gjør at jeg legger bare ikke musikken oppå en tekst, men jeg går inn i teksten, og så prøver jeg å se hva betyr teksten, hvor det psykologiske her, og hvordan kan musikken springe ut av teksten? I stedet for å voldta teksten. Dette vil jeg gjerne høre deres synspunkt på, Henrik Vers. Ja, altså jeg jo uenig i den strategien, fordi jeg tenker at skal det være noe poeng å være samfunnsbevisst fra denne musikkens side, så må det jo være fordi man står i denne musikkens, at man bruker denne musikken, og ikke noen annen musikk. Og man bruker denne kunstarten på en måte kan, da. Og en av mine store forbilder som komponist den italienske komponisten Luigi Nono, og han insisterte jo på politisk radikalitet og musikalsk radikalitet samtidig. Og har laget fantastiske verk som Il Fabrica Illuminata, som politisk radikalt, og som musikalsk radikalt. Slik at jeg synes ikke det noen motsetning. Det ikke noen, eller jeg oppfatter at det en kunstig motsetning. Men du sier at denne musikken, det bare en type samtidsmusikk? Nei, men det en holdning. For jeg tenker, en arv da, mener du? Eller hva mener du? I Norge så har vi en tradisjon med politisk musikk.
Og den naturligvis helt annerledes enn den var i Italia. Her har vi liksom tregreps AKPML-tradisjon, som reduserte musikken til nesten ingenting, fordi det var teksten som var viktig. Og det minner egentlig om de gamle diskusjonene i den katolske kirken om hvor kompleks musikk man kunne ha i forhold til at teksten skulle frem. Ikke sant? At det skal ikke estetiseres, fordi det teksten som viktig. Og det jo den gamle diskusjonen som da sier, ja, men hva, altså hvis man ikke får lov til å arbeide kompositorisk, hvorfor skal man da jobbe med, med den komposisjons... Da kan du jo på en måte lage en vise, ikke sant? Og det det nå adresserte, og som har vært en sånn provokasjon for de gamle radisene i Norge. Jeg prøvde å snakke med Kjartan Fløgstad om dette for et par uker siden. Ikke sant? Og det, ikke sant? Fordi der det, fordi nå insisterer på at det må være en radikalitet, det må være en, et sånn resondert å bruke det, å jobbe med denne komposisjonstradisjonen, og radikaliteten i den, og radikaliteten i teksten. Helt uenig, ja. Jeg vil bare bringe inn hele panelen. Så and I hope I'm understanding all right. So I might be saying something that doesn't make any sense in relation to what's been said. But I think if I am understanding correctly, I mean, I would, first of all, I think that as an artist, you can never say that anything is too complex to understand the text or whatever. There's no, you know, we don't know what solutions might be found to those things. But also that for me to say that you know if you want to have a clear text that's communicated I think it's interesting to address then the relationship between the audience and the artists of course which is where there are situations you know consider the kind of political impact of or the impact of having a text that you cannot understand you know that in itself is also a way of engaging with something of having I mean I was really struck when I was in the tent the other day that they were playing the glass audio from Power Quadzi if I'm saying it right so that was being played for us for our entertainment whilst we were drinking beer which I thought was really interesting that it came from this very kind of self-declared political film into being able to be played in the beer tent. Now, I think that there's plenty of music that you couldn't play in that beer tent. It would be too distressing and So, in a way, like, what the text is or what the message is irrelevant. It's actually, you know, it can be what the actual... how much the music disturbs our sense of ourselves is as, if not more politically, or can be more politically loaded than the words that we're trying to communicate, for example. Jeg har lyst til å dra inn Martin også, så vi får inn alle, og så vil vi Cecilie forsvare. Dette på sett og vis ikke en relevant problemstilling for deg? Ser du på deg som en rendyrket musikk, altså absolutt representant for den absolutte musikken, og i så fall kan den absolutte musikken fortsatt gi oss erkjennelsessjokk eller fremmed følelse eller ja, på hvilken måte forholder du deg som? Jeg jo livlig nå for å bli kommet ut av det her som en sånn støvete gammel mann, men for jeg ikke. Jeg har ikke noe mot det. Jeg har ikke jobbet så veldig mye med det liksom, personlig, men jeg synes det veldig interessant. Det jeg bare lurer på liksom, hva... For å gå tilbake til det du snakket om med, da du skrev dette verket på en onsdag museet, så var det... så tenkte du at alle i publikum var helt enige med deg og det på en måte jeg synes det litt sånn fraværende i debatten at jeg er så opptatt av at jeg skal lage noen ting som blir på en måte bekrefter det folk allerede mener? Eller? Nei, eller har liksom en idé om hva som et radikalt verk og så lager man det og så putter man det inn i en setting hvor alle enige om hva som et radikalt verk, også, men likevel enige i problemstillingen, altså fordi det helt i tråd med måtte, liberal middelklassens verdisett, og så sett som et par ganger, og så forsvinner det. Så det liksom, ja, jeg lurer liksom på hvor samfunns... Altså, hvilken effekt har det egentlig på samfunnet? Det kan jo Cecilie svare på. Altså, du lager et verk mot dødsstraff i Norge, og her vi jo mot dødsstraff. Så, what's the point? jeg tenker at Norge jo et bittelite land, og jeg laver en opera om dødsstraff
med da sitater, siste ord sitater fra ulike fengsler i USA, lastet ned fra internett, fra diverse dødsstraffengsler og siste måltider. Og det en kommentar til, ikke bare, det var et samarbeid med Amnesty for øvrig også, hvor vi hadde en som hadde sittet uskyldig i 20 år på death row, og en politisk en som hadde klart å komme seg ut, som hadde sittet 17 år i Iran. Så dette jo en problemstilling. Altså, vi det blir så lokalt, debatten, og alt blir så lokalt. Fordi at, og man tror, altså, litt som du også nevnte i sted, at man tror at vi har svarene, og vi på en måte, vi så avanserte, og så vi så avanserte at vi egentlig snubler i våre egne skolisser, ikke sant? Fordi at vi evner ikke å se at ja, men det finnes faktisk problemstillinger der ute. Det finnes dødsstraff. Og så lenge det finnes dødsstraff, altså det finnes vold mot kvinner, apropos operan jeg lavet i fjor, og det nødvendig å kritisere hvordan kirken og de ulike patriarkalske religionene har forsøkt å holde hindre utvikling i forhold til de tingene der, ikke sant? Og så sier man, ja, men dette vet vi jo. Ja, nei, vi vet faktisk ikke det, fordi at det fortsetter, det altså, vet du hva, dødsstraff, ja, hadde det ikke vært dødsstraff i verden lenger, så hadde det vært en waste opera, men i og med at det dødsstraff, og i og med at det vold mot kvinner, faktisk over hele verden, også veldig mye i Norge, så må man faktisk legge kritikken på et annet plan enn å si, ja, men dette vet vi jo, det blir for dumt. Det jo forskjellige måter da. Man kunne jo snu på det og si at man kunne jo være samfunnsengasjert ved å bekrefte mainstream da, på en måte. Altså, jeg vet ikke, hva tenkte du da du lagde loven 1814, 200 års jubileum for grunnloven? Ikke sant? Hvordan tenkte du da, skulle du bekrefte et slags norsk vi, eller hvordan forholdt du deg til tanken om en konsensus da du lagde det verket? Eller? Nei, det jo et godt spørsmål. Jeg tror at utgangspunktet for det verket, som jo da var en times verk for orkester, skuespiller og sanger, var i samarbeid med forfatteren Øyvind Rimreid, og på en måte undersøke det rammeverket av lover som omgir oss. På en måte, og grunnloven var, dette var i forbindelse med grunnlovens jubileum, men det var på en måte bare et slags utgangspunkt. Så for meg så var det i den sammenhengen, og det er jeg naturligvis på linje med Cecilie. Altså det som var interessant for meg da, var å gå i dialog med Øyvind Rimreid, og prøve å gjøre en tekst-musikk-komposisjon som tematiserte, og forhåpentligvis da, for de som satt og hørte på i salen og på radioen, at de på en måte tematiserte relasjonen mellom mennesket og loven rundt oss. Alt fra liksom kjærlighetens lover, universets lover, de juridiske lovene, de tingene vi pålegger oss selv, altså rett og slett rammeverk, regelverk, strukturer rundt oss, hvor notabelt de norske lover bare en, og kanskje i denne sammenhengen en ganske banal utgave av det, eller en enkel utgave av det. Så det var faktisk utgangspunktet, på en måte benytte seg av, man kan nesten si det semantiske i lov, altså ordet lov, og sette i gang da og lage et verk om det, som jo på mange måter var, altså, hva skal man si, samfunnsengasjert kanskje, men på en måte, jeg i hvert fall, min idé er at vi prøver å gjøre det innenfor dette format, med denne relasjonen mellom en tekst som både essayistisk og poetisk, og med min musikk som på en måte går inn og ut i dette, som fremhever, som forsterker, som står alene, og som går i dialog. Men kom teksten først da, eller? Ja, og det gjør den jo veldig ofte. Ja. Og det blir jo, selv om her var det jo frem og tilbake, og jeg var veldig tett inn på Øyvind Rimreids arbeide, altså veldig tett. Men den gjorde det, altså. Bare lyst til å spørre deg også, for jeg har lest, jeg har ikke fått høre det da, at du har laget et verk basert på Barack Obamas taler, stemmer det? Obamix? Yeah, I didn't make the piece, I performed in it. You performed it. Please tell us about it. It's a very kind of surreal... In fact, 2 years ago today, I was performing it in the European Court of Human Rights. So we performed it there. We performed it in the Supreme Court of the United Kingdom, actually, as well. And we performed it in the Rådhus here.
So we did it in some very, in some kind of quite loaded venues. That was a very interesting experience doing it, performed it for all the judges. It was very strange. But it's actually, I mean, what's interesting about it is it's really a very, very surreal kind of mashing together of Obama's speeches. And I'm a vocalist and a kind of actor in the piece with three performers performing with electronics behind me. I mean, it's really, for me, what's interesting about it, why I love to perform it, is I guess this political character kind of breaks down into more and more of a kind of a demoralized, crazed human being, you know. But the kind of intention behind the thing is not, I mean, as I say, I didn't write the piece, okay. But I performed in it. But it's about human beings, really, and about the shit that comes out of our mouths more than anything else. Okay, so det er ikke en hyllest til verdens mektigste mann, nødvendigvis. It's not a what you call a celebration of the most powerful man in the world. No, it's not. Although we were thinking of asking him if we could perform it in the White House. Now he's leaving this year, so we're not sure. But it's not. I mean, it's not a celebration. It's a celebration of humanity, really, and how it gets it kind of gets squeezed through these statements that he makes, and at the other end of this sausage machine comes a kind of person, maybe rather more Beckettian, waiting, lost. Okay. Det riktig at, sånn som jeg hører flere av dere har sagt I andre sammenhenger, at det har vært, altså, det faser, det perioder hvor det liksom lov til å gjøre det, og så det blitt lov, så blir det lov å gjøre det? Altså, dere hemmet som skapende kunstnere av liksom tidsånden, og det noe man liksom må bryte ut av det? Det virker som du har opplevd det sånn. Jeg mener at det en god del... Jeg vil gjerne ta en runde på det. Jeg mener at det en god del fundamentalisme. Jeg ute I miljøet fordi at man... det tror jeg ikke bare gjelder kunst, men altså, man holder på å fordype seg I problemstillinger, og så kommer det perioder, som du sier, hvor man må løfte blikket. Men det... Som jeg reagerer på da, det det at hvis det Luigi Nono som skal være vår mal I dag, så tenker jeg at da har vi på en måte spilt for litt, fordi vi må jo faktisk komme videre, og vi må, tenker jeg, være mye mer generøse og være mye mer aksepterende I forhold til at det mer enn en måte å forholde seg til både opera og tekst og whatever på. Og jeg tenker at det kanskje noe av det viktigste samtidsmusikken har å jobbe med nå, det faktisk det å bli mindre fundamentalistiske, bli mer åpne I forhold til altså både samfunn, andre måter å skrive på. Jeg trodde at åpenheten hadde vært total gjennom 90-tallet, altså gjennom postmodernismen, men ok, føler du at det en, altså, noen regler som gjelder? Som du... Jeg jo alt for ung til å huske hvordan det var I gamle dager, men det som... Det som også en slags elefant her I rommet jo det at det så jævla mye samfunnsengasjert samfunnsmusikk som så jævla dårlig. Unnskyld banningen, men dette kommer fra kroppen. Og det gjelder også ikke samfunnsengasjert samtidsmusikk, som et alt for langt begrep. Men jeg tenkte på det, altså det var på... Hvordan siste vet du det? Hvordan jeg vet det? Ja, begrunn det. Ja, jeg skal begrunne med et eksempel, eller et par eksempler. Jeg var på Borealsfestivalen her I mars, og jeg synes det så gøy å lese liksom hele den diskursen rundt når ting blir presentert, og hvordan I programmene, og hvordan det blir snakket om rundt, og lese liksom kritikerne etterpå, som nesten har blitt evangelister, for mye av noen trendene I samtidsmusikken, da. Og det var den der en sånn musikkteater som var på det stedet heter? Ja, Kornteatret. Min amerikanske gruppe som heter Object Collection som jeg hadde gikk to kvelder jeg var andre dagen. Jeg hørte skvært forferdelig så kom jeg dit og så var det så de hadde klippet opp liksom alt mellom låtene I live materiale fra bandet Fugazi og det var liksom fire skuespillere fullt band Alt var sidelig notert ned, og det var så jævlig bråkete og langt, og bare, det var for en gang skyld noe som provoserende på samtidsmusikkfestival, og det var mange virkelig harvede lyttere der som gikk, fordi de klarte ikke mer.
jeg klarte liksom å overbevise meg selv til å bli sittende og gå igjen med det, og hadde en helt fantastisk opplevelse, fordi den virkelig traff noe dypt I meg og gjorde det ubehagelig på en ganske sånn spennende måte. Og så gikk jeg senere og så en ganske kjedelig konsert med ensemble på Pamplemos, jeg beklager at jeg ikke likte det. Hvor det var lagt opp til at dette skulle være veldig bra da, og utadvent og skulle liksom sette moderne mennesker I kontekst og sånne ting, som det overhovedet ikke gjorde. Ja. Kjenner du deg igjen I at det en lukkethet I... Can you ask me the question in English? So yeah. I'm very clear about it. Do you recognize also as an composer, I would ask you, that there are certain rules that or unspoken trends in the society or at in the art theories or that limit your freedom as a artist as a creative artist? Well, I think going back to what I was saying at the beginning, actually, that rules and these kind of social conditions, they are, give me the food for my, you know, as a creative artist. And I remember my teacher, Michael Finnessy, saying to me, you know, I cook the best meal when there's no food in the cupboard, you know. And actually, there's something about having constraints, or good old Jean Genet saying, you know, that looking at the ceiling of his prison was the only time he felt really free. And I definitely think there's something very, very strong about that, you know, and I think it's the same goes for all of the social, the things that we inhabit, we don't look at their limitations and how, you know, I think it's interesting, for example, that we bemoan the globalization, you know, that there's a Starbucks everywhere and all of this, and we bemoan that and we want, you know, we want small businesses back. But somehow in the art that we're making, we want it to be available and accessible to everybody, and we don't actually look at, okay, well, look, this is my social group, you know. I may want to expand it because I see it as having certain limitations, but unless I address what those limitations are with that group, then we're not going to be able to start interacting with other groups. We can't pretend that we're all everything to everyone. And I think for artists, it's not, for me as an artist, it's not at all a strong thing to do. It's not a rich thing to do. Actually, addressing my limitations mm-hmm. is a rich thing mm-hmm. to do, actually. Men finnes det tabuer? Ja, kanskje ikke så mye nå. Jeg følger Cecilies... Det har vært, I hvert fall I et, skal man si, et avgrenset del av kunstmusikkmiljøet, så har det vært veldig stramme rammer for hva man kunne gjøre og ikke gjøre. Altså det har vært, eller mange har opplevd det sånn, så har det naturligvis alltid vært en dialektikk, for det alltid... Altså et miljø består jo, et stort internasjonalt miljø består jo av enkeltpersoner, og tidligvis også veldig sterke enkeltpersoner som lager sin egen virkelighet. Så det har alltid vært også en politisk bevegelse innen kunstmusikken, og det, enten om det har vært institusjonell, altså institusjonskritisk, som Maurizio Kagel for eksempel, eller Alfred Jansson I Norge, ikke sant? Vi har jo hatt på en måte politisk engasjerte komponister egentlig I alle tider, mens det nå det som jeg tror skjer nå at det en mye større grad av åpenhet I, og det har jo på en måte startet utenfor Norge, altså sånn, og jeg tror egentlig at det kanskje har startet mest I Tyskland, med en sånn type åpenhet mellom kunstarter, hvor mye mer altså performancekunst og bildkunst har kommet inn og, altså i kunstmusikkmiljøet, som har åpnet miljøet, og som også har gjort andre posisjoner mulige, og som har gitt en type frihet, fordi mye av dette dreier seg naturligvis også om representasjoner på festivaler, bestilling for ensembler, altså det er jo et helt sånn konkret institusjonelt rammeverk rundt dette her, som naturligvis har vært noe av det som har satt begrensningen. En interessant eksempel på det jo igjen denne komponisten Johannes Kreidler, som jeg nevnte, som da har utfordret selve institusjonen, for eksempel da Donau-Eschingen-festivalen, denne store festivalen I Tyskland, som veldig sånn tonangivende, ved å, han skrev et stykke som heter Fremdarbeid, tror jeg, hvor han da hadde rett og slett, han sendte da til en kinesisk komponist og en indisk notasjonsperson en del av sin egen musikk, og så ba han dem om å lage et stykke. Han hadde fått en bestilling fra Donau-Eschingen-festivalen, så lage et stykke I min stil. Og så gjorde de det. Altså, kineserne da, de analyserte stilen hans, og så laget et stykke I hans stil for orkester, og så ga han dem en tredjedel av bestillingsverkshonoraret, og beholdt resten selv.
Og så ble dette verket da fremført på Donna Eschingen. Og den diskusjonen om det jo ganske interessant. For det klart, det går jo om det som et globalt fenomen. Ikke sant? Men det gjøres da inn i en institusjon, og det rokket også da voldsomt ned den institusjonen. Og liksom, hva et verk, og det ditt verk, og hvorfor spilles det? Altså, det ble veldig furore om det verket. Mm. Vil du en ja, ja, jeg tenker, ja, det du sa tidligere, men også det du sa, jeg også veldig enig i, altså, hva våre begrensninger, og det med å avsløre det autoritære og totalitære retninger, ikke bare politisk, men i våre egne miljøer. Jeg tror det veldig viktig, faktisk, altså, å til enhver tid ikke si at jeg tror ikke det der, men faktisk prøve å åpne øynene og se hva som vanskelig å se. Og det litt den elefanten i rommet også. Så jeg tenker det at, og det kan man gjøre ikke bare på det moderne repertoaret, men også på det gamle repertoaret. Og jeg vet ikke om dere har vært i operan og sett Tryllefløyten, men Eidem jo en veldig interessant regissør, og han gjør om, og jeg mener at det et veldig viktig skritt i en riktig retning, ja, i forhold til hva man kan gjøre også med det tradisjonelle repertoaret. Man transponerer ting opp og ned, man går inn og gjør om, tar teatrale grep hvor man bruker skuespillere, og ja, jeg satt og moret meg, og den samme regissøren har jo også da satt opp Peer Gynt på Nationaltheatret. Den kan jeg også anbefale å se, hvor han klarer å gjøre det samfunnskritisk og veldig nåværende, men samtidig nesten ved bare å holde den samme teksten. Men så det å gå løs, at vi må tørre å kritisere hverandre og oss selv i forhold til at vi også står i en tradisjon. Det tror jeg, det må vi aldri stoppe med. Og så tenker jeg også det at når det gjelder det historiske, at man nå ser tendenser til at man kan kødde med de gamle klassikerne på en god måte, sånn at man kan få de mer relevante i samfunnet i dag, sånn at det ikke bare moderne outfit og moderne scene, men at man faktisk kan tenke seg at man går inn og skriver litt om på visse partier i Puccinis La Bohème, som jo ganske traurig. Så jeg tenker at man, mindre respekt både i forhold til samtid og historie, altså. Dette med det intermediale, da, hvis det det riktige ordet. Henrik, du har jo vel skrevet at altså, du har brukt ordet fatig, det jo et sterkt ord, på en måte en slags diagnose på kunstmusikken i dag. Og du har også sagt at musikken mindre grad enn andre sjangre har vært åpen for samarbeid med andre, og kanskje åpen for verden. Da. Er det da sånn at dere vil dere da stort sett være enige i at liksom, kunstmusikkens redning da, er å gå i smelte sammen da med andre uttrykk, tekst, bilde, lys og så videre. Eller vil i hvert fall gi meg noen eksempler på det, hvordan det en positiv en lysende fremtid i dette perspektivet. Altså jeg tror jo ikke at det finnes en eneste retning, og ikke sant, det unge her som tror at det går en retning ut av dette. Det går mange parallelle bevegelser. Og jeg mener at det viktig faktisk, det som Martin inne på, jeg tror det veldig viktig å si at det at musikken, altså musikken i seg selv kan også være faktisk da provoserende ved å være lang, vanskelig, altså støyende, altså kompleks, på feil sted til feil tid, altså helt uten intermediale kategorier, så kan musikken i seg selv også ha en sprengkraft. Men jeg tror nok kanskje at hvis vi snakker om det helt sånn eksplisitt samfunnsbevisste, samfunnsengasjerte, helt eksplisitt på en måte relasjonen til en virkelighet utenfor den abstrakte musikalske verden, så tror jeg nesten at man nødt til å på en måte arbeide i et på en måte altså et intermedialt felt. Altså jobbe med tekst, bilder, objekter, altså bevegelse. Det jo veldig mange ting man kan gjøre. Altså det må jo ikke være en tekst, ikke sant? Det kan være en lyd, det kan være en bevegelse,
det kan være et bilde. Det veldig mange ting og altså mange måter å overføre et budskap på eller overføre en relasjon til noe som utenfor musikken. Men jeg tror at det som en av de mange bevegelsene som foregår nå, det kanskje det mest interessante nå I kunstmusikken at det så utrolig mange forskjellige ting som foregår. Altså det egentlig det beste tiden. Jeg tror ikke det har vært noe bedre tid enn nå. Altså egentlig altså fordi det så mange forskjellige typer bevegelser, det så mye lekkasje mellom kunstmusikk og andre typer kunstarter, at det jo egentlig et mye mer interessant felt, synes jeg. Jeg synes sånne festivaler som Ultima Festival nå jo det en utrolig moro å være på. Fordi du får altså da denne musikken på en måte går I dialog med så mange og går på en måte henvender seg, går I dialog og skaper på en måte ny mening på så mange forskjellige måter. Og det en av de store tingene som jeg tenker liksom samtidsmusikken eller kunstmusikken nå faktisk en veldig sånn veldig trøkk. Do you agree with this that where do you find the most exciting places now for the for the mixture of the genres. Oh, I think that's hard to say. I don't think there's really such a thing as absolute music for me anyway. I mean, the experience, you know, is always a visual experience. There's, you know, we have program notes. For me, the act of making music is a ritualistic act and it involves many things. And I think if I go, you know, I can go to a concert that's very conventional, but where the music is placed in exactly the right space for the acoustic, for the sound, and somehow they've managed to seat it, and the temperature's right, and the somehow there's some kind of, you know, and I feel that the kind of ritual of the thing is very, very strong for me in ways over and above just the sonic, you know. And sometimes, you know, you go to kind of groundbreaking multimedia events that make me want to shoot myself in the head, you know. So, but it really depends. I mean, I think there's a huge for me. It's about sensitivity to the ritual and the how, you know, if you're what you're foregrounding and why, and the interaction between the components that you're working with. But I think they're always there and they've always been there anyway. So it's just using new methods of kind of having the kind of conversations between the various elements that we experience as human beings when we interact with each other, you know. Hva med deg? Det opera som det neste? Jeg personlig ikke sånn kjempeglad I opera, men jeg enig med det som blitt sagt. Tross at det finnes ganske mange mulige veier videre, eller som også kommer til å manifestere seg. Og det jeg mente tidligere med å si at det institusjonsproblem nettopp det at jeg tror det problemet på en måte handler om ganske mange av de ting som ikke rent kunstneriske, mens det skjer fantastisk mye spennende rundt omkring I det frie feltet, som på en måte driver denne utviklingen videre. Personlig synes jeg spennende etter det der med egentlig å undersøke hva det I musikken som virkelig jobber mot hverdagen, og da spesielt altså, temporale spørsmål som virkelig kan fremmedgjøre en lytter på en ganske fascinerende måte. Jeg skulle være med på en sånn quiz I fjor om samtidsmusikk. Jeg hadde hørt på utrolig mye ny samtidsmusikk, ny nordisk. Da hadde jeg merket at nesten alt går I samme tempo. Eller sånn hendelsestempo liksom sånn, ikke for mye, ikke for lite, sånn helt sånn herlig mengde oppskåren stimuli som kommer, mens det finnes masse spennende I fenomener som grenser over mot meditasjon og virkelig lange tidsstrekk og slike ting som rent musikalske. Du skulle vært på Philip Glass I går, da. Ja. Kommer han å fylle en tid nå, da? Det langsomt et sted på. It was only to add a tiny thing actually to what I was saying, which is I think the most beautiful, fascinating experience for me is when I'm actually no longer sure what it is I'm experiencing, you know, whether it's, I was a bit like that for, with object collection with me as well, and I've seen them before, and it's kind of just actually not sure what this is or why it's coherent, like somehow it lands for me as a coherent thing, but I can't work out why, and I'm not sure what the, It was so bad and so good at the same time. Yeah, exactly, and that's a really, you know, that's an artist really doing something interesting. And it was multimedial. Yeah, very much so. Nå I hvert fall, skal vi se, Henrik og Cecilie og jeg, såkalt middelaldrende, altså over 50 år. Så jeg lurte på, hvordan vil dere få folk inn, hvis dere skulle rekruttere folk til dette yrket? Altså,
Og dere, du underviser jo, du underviser sikkert, ja. Hvordan vil dere lokke folk inn til komponistyrket? Eller vil dere fraråde folk dette? Skal det heller bli utøvere? Ja, jeg lever jo delvis av undervise, så jeg må jo prøve å få dem inn. Ja, hvordan gjør du det? Neida, men jeg... Altså, faktisk egentlig på basis av det vi det, på en måte det jeg sa nå sist at jeg oppfatter at at det en større åpenhet nå for ulike retninger altså for din altså for den personlige på en måte uttrykket den personlige utforskningen av hva kan denne hvis jeg starter denne musikktradisjonen for det på en måte det vi, man starter en tradisjon ikke sant kunsttradisjon og hvor kan jeg liksom utvikle denne kunsttradisjonen personlig. Og jeg mener at den friheten, og det tror jeg helt, jeg helt enig med Cecilie, den friheten den har vært opplevd som noe begrenset, den mye større nå. Og det samtidig, jeg vil si at det viktig at man studerer komposisjon, fordi, og der kan jeg hekte meg på Martin, det gjøres utrolig mye dårlig. Det veldig mye, og jeg beklager hvis jeg sårer noen, men det veldig mye i lydkunstfeltet, og, altså fra bildkunstfeltet, hvor man arbeider konceptuelt med musik hvor det og lyd som ekstremt dårlig. Altså rett og slett bare veldig dårlig. Altså man tänker gud, du skulle ha hatt litt komponistutdanning. Og det høres arrogant ut, men det mener jeg faktisk. Og, det, og jeg mener at fra det feltet og nettopp det som vi snakker om vendingen ut av feltet, men fra en base fra kunstmusikken, tror jeg har veldig mye for seg og vi kommer sist. Vi absolutt, vi de som har liksom stod og sov da liksom da Duchamp satt ut pissoaret sitt. Da lå og kunstmusikk ville jo ha sovet i liksom 70 år. Jeg tar et litt, så jeg mener at den utviklingen på en måte eksplosiv nå, og det veldig interessant å starte fra dette feltet, nettopp fordi man kan gjøre så mye nå. Men da kan ikke vi skru det litt til da? Du sier nå utvikle kunstmusikken. Men kan man ikke forandre kunstmusikken, ødelegge kunstmusikken? Var det ikke noe av det du nærmest var inne på? Altså skrive om La Bohème. Ja, altså, hvordan ville det blitt, Cecilie Ore? Men jeg ikke opptatt av å være destruktivt og ødelegge, men jeg tror faktisk at man kan... Jeg tror faktisk bare at man... man kan ved å gå grundigere til verks også med det, den gamle litteraturen har en åpenhet i forhold til det. Man hadde jo det på den tiden. Man kunne jo ikke spille operaer i Frankrike uten å legge inn noen dansesatser. Og, altså, sånn. Det skulle vært som banne i kirken i dag, fordi at man har, alt liksom blitt så... rigid, alt skal være liksom korrekt og historisk korrekt og til slutt så og det spennende, det må bare ikke ødelegge for at vi får et mangfold og at det går an å tenke på andre måter også og så jeg helt enig i at det blir mer og mer åpent og man skal ikke holde noe med kunstig åndedrett hvis ikke det har livets rett, ikke sant? Og, men det jo da kunsten der fantastisk fordi den vrir seg ut i nye felt fordi at det jo kunstens vesen å spenne ben på seg selv. Og jeg tenker at derfor lever vi nå i en spennende tid, men det når det gjelder da undervisning, altså, så tenker jeg også at der skal man også være veldig forsiktig i forhold til at undervisningen heller ikke blir for autoritær på den måten at det må du kunne, og det må du kunne, og det må du kunne. Altså, så man kommer ut og egentlig bare en sum av en del sånne forutinntatte ideer uten at du har klart å utvikle parallelt om du selv har noe å si i det hele tatt, ikke sant? Så jeg tenker, så det med undervisning, det veldig vanskelig. Jeg driver ikke med det. Bare, for min egen del, så kan jeg bare tilføye, apropos det å gå inn og forandre eller fornye klassikeren, så hørte jeg denne Bach-kantateforestillingen i går, og det synes jeg var skikkelig dårlig. Altså, veldig mislykket, da. Det tror jeg, dels var det dårlig musikalsk, men også regigrepet til denne Peter Konvisny, som jo var i hvert fall en stor avantgarde-dramatiker. Altså, det var som å se på noe som har vært gjort på 70-tallet eller 80-tallet, altså helt, hvor da på en måte avantgarden også da blir fullstendig tilstivnet, da. Jeg vet ikke om det var noen av dere som har sett det, som vil kommentere det. Ja. Ja. Jeg synes det var egentlig et utrolig godt eksempel på
at den, altså musikken som sådan blir på en måte først var det jo dårlig spilt og alt det der. Men og så var det jo rett og slett det jo helt med, altså det helt meningsløst for det ingen som hører på musikken for det jo altså de holder jo på med gruppevoldtekter og ikke sant og det jo gjort helt fullstendig uten dialog med det klingende materialet og dermed så ja men det finnes jo veldig mange gode måter å jobbe med den type scenesettelse på men å liksom kline til med de mest liksom banale tingene det jo ja så der mister jo på en måte musikken enhver position i det där i det tvärmediala liksom för du hör inte på musiken längre du hör inte vad de håller på med för du är bara upptatt av det enorma liksom gruppvåldtäkten på scenen. Okej, okay, ska det bli sista ord? Det var kanske så bra. Alvin vill säkert säga si något men i alla fall alltså vi kan ju ta tag i det har varit sagt här att det lever i det mest alltså du har i alla fall sagt det flera gånger då att det lever i den mest spännande tiden hvor det faktiskt är enorma möjligheter vill du konkludere med you're looking into a bright future which if we should understand Henrik he says that the liberty well you don't want the liberty except <You're just laughs> hey. I have no idea I'm looking to about 20 years I think and I'll probably be dead so I'm not sure I think what do it depends you know sometimes I think the world is a fantastic place. Other times it makes me sick. You know, I don't know, and I can't speak. I don't want to speak as an artist for humanity. But you speak for yourselves. Thank you very much, all four of you. Thank you. Thank you.